Mitt navn er Fredrik Rusjedal. Jeg er tegneserieskaper og skal i denne filmen fortelle deg om arbeidet med å lage den digitale tegneserien Nær, nærere, nærest. Tegneserien ble laget under stipendiatprosjektet mitt på Universitetet i Bergen på Fakultetet for kunst, musikk og design. Den ble publisert for iPad på Apple App Store i 2017 og vant gull i Grafil sin visuelt konkurranse i 2018. Tegneserien er en del av en serie med selvbiografiske og dokumentariske tegneserier. Jeg er veldig opptatt av familiehistorie og hvor sårbar den er om vi etterkommere ikke er nysgjerrige nok, eller forfedrene våre ikke bringer historiene sine videre. Så tegneseriene mine tar opp relasjonsband mellom meg, tante, besteforeldre, samtidig som de viser hendinger som familien min opplevde under og etter 2. verdenskrig. I 2008 så fullførte jeg masteroppgaven min om skjermbaserte tegneserier på Kunst- og Designhøgskolen i Bergen. Etter eksamineringen var jeg klar for å sette i gang med mine egne produksjoner, men jeg innså fort at jeg ikke hadde et fullstendig grep på hva en digital tegneserie virkelig var. Jeg forsøkte å jobbe ut nye digitale tegneserier, men det var økonomisk vanskelig å få til, og jeg kjente på den manglende kunnskapen som heldt meg tilbake. Så jeg søkte meg inn på stipendiatprogrammet ved Kunsthøgskolen i Bergen for å forske på digitale tegneserier. På den tiden var det få artikler eller publikasjoner om temaet, altså få personer med ekspertise, og selv hadde jeg minimal erfaring på feltet, så det var ikke det optimale utgangspunktet. Jeg begynte i 2012, og stipendiatprosjektet mitt fikk etter hvert titelen Frozen Moments in Motion. Jeg skulle forske på bruk av bevegelige bilder i tegneserier. Gjennom dine forskninger så greide jeg å tegne et bilde av hva som er mulighetene for en digital tegneserie. Dette her var kunnskapen jeg hadde lengtet etter, og som nå gjorde det digitale tegneseriefeltet oversiktlig og håndterbart. Om du er interessert i dette der, så må du lese kapittel 4 i Frozen Moments in Motion. Jeg hadde mye innsamlet materiale å lage tegneserier av. Flere manus ble skissert opp, og tegneserien som jeg trodde jeg skulle lage, hadde navnet «Jeg kjenner ikke morfar». Den ligger fremleis i skrivebordskuffa mi, og jeg håper å komme tilbake til den snart. For det var et annet manuskript som snek seg forbi. Det er litt slik jeg jobber. Jeg har mange prosjekt som vært lett skissert ut, og så ligger jeg der og kjemper om å bli realisert. Nesten som et hesteløp. Av og til så skyter en usannsynlig utfordrer opp på siden og går i mål før den andre. Og slik var det med Nær, nærere, nærest. Det var en skisse som jeg hadde tegnet i kjølvattnet av at mor mi gikk vekk i 2011. Og den handlet om å være oppmerksom på deg du har rundt deg. Veldig enkel fortelling, men universell. Som vil si at jeg tror de fleste som har passert 30 år kanskje kan gjenkjenne seg i det som spiller seg ut. Det dokumentariske aspektet er viktig for meg. Og jeg og min generasjon er det siste som kan snakke med besteforeldrene våre om store hendinger, som for eksempel 2. verdenskrig. Tidsvitner er i ferd med å gå vekk, og det er da denne tegneserien er en liten påminner om. I stipendiatprosjektet mitt, Frozen Moments in Motion, så skulle jeg altså undersøke hvordan bevegelige bilder fungerte i digitale tegneserier. Film og animasjon var absolutt ikke mitt felt, så noe av det første jeg gjorde var å delta på et storyboardkurs for regissører på London Film School. Jeg gjorde det da for å åpne dør inn til den filmakademiske verden. Og på kurset så fikk jeg tilfeldig øye på et maleri
som viste en Laterna Magica. Jeg visste ikke hva det var for noe, men kursholderen, Dylan Doyle, han kunne fortelle at dette her var forløperen til film og kino, og forklarte at det var en prosjektor som viste lysbildet. Han fortalte at det var et stort fenomen på 1700- og 1800-tallet, og forsvant nesten momentant da cinematografen kom tidlig på 1900-tallet. Heldigvis så hadde Preuss Museum i Horten en samling av Laterna Magica-prosjektorer og handmalet lysbildet. Så jeg tok turen over for å se nærmere på disse her, og ble i grunn veldig forundret. For om Laterna Magica har vært et stort fenomen i ca. 200 år, så må jo dette være en fortellerform som ikke bare gikk over til levende film, men også trykk. For når det automatiserte trykkemaskinen kom på slutten av 1800-tallet, det var da vi fikk aviser og aviser med tegneserier, og etter hvert tegneserieblad. Laterna Magica som en forløper til tegneserier ble aldri nevnt i tegneseriehistorie. Og jeg vil hevde at dette her er et stort hål som må forskes på mer og fylles av tegneseriehistorikerne. Når jeg studerte lysbilder, så fant jeg bildefortellinger som viser sekvenser med handlinger, noen ganger korte striper på 3-4 ruter, andre ganger lengre sett. Det kunne være tekst på lysbildene, men det vanligste var at det kom bøker med fortellertekst med dialoger og fortellerstemme. Lysbildene var handmalet, i alle fall det eldste, og så ser jeg at noen av de senere faktisk også er trykket. Ulike mekanismer kunne føre til bevegelse. Så at dette i alle fall er en forløper til den skjermbaserte tegneserien, det vil jeg i alle fall hevde. Jeg studerte Laterna Magica-tradisjonen, og bestemte meg for at jeg ville prøve det her. Noe som resulterte i min første tegneserieframsyning, 5. juni 2014. Tegneserien hette Lyden av Aurora. Å presentere en tegneserie for publikum krever at en behandler bildet annerledes enn i en bok. I en tegneseriebok eller blad vil jeg si at rutelayouten er laget for en individuell leseopplevelse. Stripen er som tekstlinje i en litterær tekst, som øyet les. Ser en på en bildebok for barn, så er den tradisjonelt utformet annerledes. Den er utformet annerledes fordi at bildeboka skal fungere og sitte en eller flere sammen, gjerne med en voksen, og lese. Da må en ta vekk disse her stripene som oppfordrer til individuell lesning, og fokusere på ett eller få bilder om gangen. Slik kan en holde fokuset samlet i gruppa. Prosateksten er også mer praktisk, siden det snakker om høytlesing. I tegneserien er det gjerne større tyngde på bildesekvensene. Den høye bildefrekvensen, sammenlignet med bildeboka, oppnår en frekvens som kan representere virkelig tid. Slik kan en skildre handlinger med lyder og replikker, som om det var film eller teater. Tegneseriestriper, eller ruteleiter, skaper rom til en leseflyt for øyet. Og denne leseflyten er vanskelig å samkoordinere i en gruppevisning. Akkurat som samlesing av tekst. Derfor har ikke nærmest nesten noe rutelayout, fordi den er laget med tanke på at jeg kan lese den høyt for flere. Når en arbeider med ett bilde om gangen, så dukker det opp andre teknikker enn når en lager tegneserier med sidestilte ruter. En kan selvsagt ha et sidestilt oppsett som i sveipetegneserier for eksempel, og likevel vise en rute om gangen. Men om du overlapper bilder, som i en bildestrøm, så skjer det litt forskjellige ting.
Med dine organiseringer av bilder, så nærmer en seg filmen. Men i stedet for å automatisere med 25 bilder i sekundet, slik som filmen gjør, så gjør man navigasjonen interaktiv, og leseren navigerer seg gjennom en serie med overlappende bilder. Akkurat som i en moderne lysbildevisning på en datamaskin. Avhengig av perspektiv og tidsrom, miljøbilder, så oppstår det ulike effekter i overgang fra bilde til bilde. Et tidsrom med kort miljøbilder får vi animerte bevegelser. Når tidsrommet er litt større, så kan det se litt stakkato ut, men det trenger ikke være et problem. For om man nytter det her mye, så blir faktisk leseren vant til formspråket. Det blir en kontraktmiljø, leseren og tegneserien. Men om man ikke liker så her stakkato-endringene i bildene, så kan du lett fikse dette her med å endre perspektivet fra bilde til bilde. Med overlappende bilder, så kan du også lage overraskende moment. Så for eksempel hvis jeg skulle lage en skrekktegneserie, så vil jeg benytte meg av overlappende bilder for å få leseren til å skvette til. Jeg gjør ikke det i min tegneserie, men jeg bruker det på en måte, på samme måte i en scene der jeg i tegneserien er litt usikker om en lydopptaker fungerer. Omgivelsene blir ikke med i tegningen, men når jeg får bekreftet at alt er i orden med opptakeren, så kommer oppgivelsene tilbake. I forskningsprosjektet mitt så kaller jeg dine visningsformer med overlappende ruter for cinematiske ruter. Jeg gjør det for å understreke at her nærmer tegneserien seg filmmediet. Jeg bruker faktisk rutelayout i en liten del av tegneserien. Jeg gjør det for å bryte rytmen, og for å markere et tilbakeblikk til 2. verdenskrig. En overlappende bildepresentasjon skaper ikke bare endringer i bildet, men kan også gjøre endringer i layout, så man kan mate ruter inn på skjermen. Det finnes ulike måter å gjøre dette på, men min favoritt er å bruke prinsippet til en splittet skjerm, der alt som ble vist på skjermen forholder seg til nåtida. Og det er dine former jeg bruker i nærmest. Jeg forholder meg nesten bare til overlappende bildepresentasjonsformer i den tegneserien her. De fleste animasjonene er også klassisk animasjon, som er overlappende bilder. Jeg nytter også overlappende bilder for å synliggjøre uttrykket til tegneserien. Jeg har nemlig brukt tape i illustrasjonene, så alle illustrasjonene er fotografert, og jeg tok 3 bilder av nesten hver illustrasjon med ulik lyssetting, slik at hvis leseren tipper litt på lesebrettet sitt, så vil lyset skifte i tegningene, og en kommer på en måte litt nærmere hvordan tegningene er i virkeligheten. Hans-Philip Eide var programmerer på nærmest, og vi utviklet et strengt brukergrensesnitt, der vi oppfordrer leseren til å holde iPaden og navigere med tommelen opp og ned. Dette er en veldig behagelig lesestilling, men med den litt rigide bevegelsen til en tommel, så kunne vi utnytte tommelens sveip til å også kontrollere filmsekvenser. Det betyr at vi kunne byte presentasjonsform plutselig, og gå fra å sveipe fra bilde til bilde, til å sveipe seg gjennom en animasjon. Slik så trengte vi ikke å spille av filmene, altså gjøre det automatisert, men la leseren styre progresjonen i animasjonene selv. Og da unngikk vi å pasifisere leseren med filmmontasje. Andre animasjoner som går av seg selv er for eksempel sløyfe-animasjonene. Disse animasjonene tar ikke handlinger noe videre, siden de går i sirkler. Som et multimodalt medium som den skjermbaserte tegneserien er, så kan tegneserien også ha et musikkspor. Musikk er også veldig fint når man gjør en høytlesing, så det var naturlig at det også var en del av
leseopplevelsen på lesebrettet. Musikken er komponert og spilt av Stefan Meidl. Han jobber mye med modellering i musikken sin til vanlig, og med en tegneserie som har så mye interaksjon fra leseren, så kan vi bake musikken inn lagvis i leseopplevelsen. Lyder av musikkparti kan aktiveres og deaktiveres der vi vil. En slik detaljstyring kunne vært litt vanskeligere å tidsbestemme om vi hadde nyttet et klassisk ruteoppsett med tegneserieside. Men hvis jeg tenker litt på det, så kunne man kanskje ha løst det ved å bruke øyeskanning, slik at ting blir aktivert utifra hvor du ser. Men dette er bare en tanke, dette er ikke noe jeg har prøvd ut. Det kunne vært interessant å prøve. I ettertid har jeg hatt flere høytlesinger av Nær, nærer, nærest, både i inn- og utland. Jeg setter veldig pris på den sceniske formen. For jeg når ut et publikum som nødvendigvis ikke oppsøker tegneserier på egen hand. Når det kommer til å nå ut til leserne med en digital tegneserie, så er dette en utfordring. Og dette er kanskje grunnen til at bokforlag lager færre interaktive leseopplevelser nå enn for 10 år siden, når iPaden var ganske ny på markedet. Det handler kanskje nok mest om at det er få som lager interaktive tegneserier, og publikum vet ikke at det eksisterer, så da leter de heller ikke etter det. Interessen for digitale og interaktive tegneserier i tegneseriemiljøet er også veldig lav. Men trass dette her, og selv om digitale tegneserier er et smalt felt, så har den mange uforløste kunstneriske muligheter som bare fortsetter å fascinere meg, så jeg håper å få lage flere tegneserier som utforsker nye og forskjellige ting. Om du er nysgjerrig på å lese mer om presentasjonsformer i digitale tegneserier, så ligger hele stipendiatprosjektet mitt publisert for offentligheten på researchcatalog.net. Den heter Frozen Moments in Motion. Tegneserien Nær, nærer, nærest er tilgjengelig for iPad på Apple App Store, og der ligger den ute på norsk og engelsk.